Så har vi, ja, da ser du på R3-4, det kan være du klarer å ta den i. Ja, det er jo også med den, med Newtons første lov, hvis en gjenstand er påvirket av flere krefter og har konstant fart, den der som er de kreftene lik null. Summen av kreftene må være null, ja. Ja. Mm, ja. Så det kan være krefter, men summen deres må være null. Mm.